I dag skal dere få høre om en ny, mektig viking. Dere har allerede hørt om Håkon den gode, og om Sigurd Jarl. Sigurd Jarl, det var han som tok med seg Håkon den gode på Frostating for å få bøndene til å velge han til konge. Sigurd Jarl, han var en av Håkons beste venner og klokeste rådgivere, og han var veldig mektig og fungerte som en sånn lovgivende mann oppe i Trøndelag. Og etter at Håkon ble drept, så fungerte han mer eller mindre som konge oppe i Trøndelag. Eirikssønnene var jo blitt konger etter at Håkon ble drept, i hvert fall på papiret, men fordi Sigurd Jarl hadde så mye makt blant bøndene, så var det ikke ordentlig sånn at Eirikssønnene hadde kongedømme sånn som de ville. Derfor var de ute etter å drepe Sigurd Jarl. De ville veldig gjerne ha makten helt for seg selv. De prøvde flere ganger å drepe han, men Sigurd Jarl var både klok og listig, og han hadde mange menn, og han passet alltid på at han var godt beskyttet når han var ute og reiste. Han hadde en stor hird som alltid var med han. Derfor var det veldig vanskelig for Eirikssønnene å ta livet av Sigurd. Til slutt så skjønte de at det var bare én ting å gjøre, og det var rett og slett å bli venner med Sigurd Jarl. Sigurd Jarl var veldig lite, trodde ikke helt på dem og var ikke helt sikker på det her. Men Eirikssønnene sendte mange flotte gaver og mange lovord, og til slutt så sa Sigurd Jarl at jeg kan ikke annet enn å tro på dem. De må jo være ærlige menn, tross alt. Hvis ikke så er man jo ikke ordentlig viking. Så til slutt så sa Sigurd Jarl, ja, vi kan godt være venner. Og de bestemte seg for å slutte fred da, Eirikssønnene og Sigurd Jarl. Med dette så lovet også Eirikssønnene at de ikke skulle prøve å drepe Sigurd Jarl selvfølgelig, nå som han var en frende. Og Sigurd Jarl lot da mange av mennene hans være igjen på gården, i stedet for å ta med seg hele hirden når han var ute og reiste. Så var det en gang han skulle reise til en gård i Stjørdal. Sigurd Jarl hadde tatt inn på gården med de få mennene han hadde tatt med seg. Eirikssønnene hadde jo lovet han at de ikke skulle angripe han, så Sigurd Jarl hadde bare med noen få menn. Likevel, på natten, etter at hele huset hadde lagt seg, snek Eirikssønnene seg mot gården. De listet seg helt inn til husveggen, og så la de en tømmerstokk foran døra. De rett og slett boltet igjen døra, og så tok det fyr i huset. De tente på hele taket, og på innsiden så kunne de høre menneskene dundre på døra. De ville så gjerne ut. Til slutt så begynte de å bruke økser der inne også for å prøve å komme seg ut rett gjennom veggen. Men hele huset brant ned til grunnen, og ingen overlevde. Og på denne måten så døde Sigurd Jarl. Han ble rett og slett drept av Eirikssønnene han også. Eirikssønnene de rømte tilbake igjen til Vestlandet, til gårdene sine der. De var redde for alle mennene på Lade, som jo var veldig glad i Sigurd Jarl. Sigurd Jarl hadde også en sønn. Denne sønnen het Håkon. Ikke Håkon den gode, men Håkon. Og nå som Sigurd var død, så ble Håkon Jarl. Han ble altså Håkon Jarl, den mektige mannen på Lade. Håkon var ikke en pen mann, men han var en god skytter, en god fekter, og han var en mektig god hærfører. Han var også veldig flink til å føre andre menn i strid. Han hadde et godt hode og var listig når han drev slag. Nå som faren hans var blitt drept av Eirikssønnene, så ville Håkon gjerne hevne faren sin. Han samlet en hær, og så dro de nedover langs hele vestkysten, der hvor Eirikssønnene holdt til på gårdene sine. De dro opp og ned langs hele vestkysten, og plyndret og røvet og brant, og tok livet av folk og gårder til Eirikssønnene. Eirikssønnene ville jo veldig gjerne ta igjen, men Håkon Jarl var rett og slett for sterk og hadde for mange venner til at Eirikssønnene klarte å gjøre noe med det.
Dette gjorde at Håkon Jarl til slutt faktisk ble sett på som konge. Selv om han bare var Jarl, så var det veldig mange som mente at det er jo egentlig Håkon som har kontrollen over både Vestlandet og Trøndelag. Og med andre ord så er han altså kongen, selv om det er Eirikssønnene som har retten til tronen. Derfor var han også en av de på listen vår over kongenavn, fordi han var, selv om han var Jarl, så var han fungerende konge. På samme tid så var det sånn at det var en borg nede i Nord-Tyskland, helt nord i Tyskland, like ved, i nærheten av Danmark. Og der bodde det en viking her. Sigvalde Jarl var navnet på høvdingen, og denne vikingherren het Jomsvikingene. De var en gjeng med grusomme høvdinger, flere småhøvdinger, som da plyndret både Norge og Sverige og Danmark, mest på Østlandet. Og de var fryktet overalt. De var litt sånn som Eirikssønnene, egentlig. Og en dag sånn rundt den tiden der hvor Håkon Jarl hadde tatt over Norge, så hadde de fest på Jomsvik. Og de drakk masse. Det gjorde de jo alltid når de hadde fester. Men denne gangen så hadde de et ekstra sterkt mjød, så de ble meget drukne, alle sammen. Og jo mer de drakk, jo mer begynte de å skryte. De ble større og større i kjeften utover kvelden, og skrøt over hvor store og mektige de var. Den ene ville være mer mektig enn den andre. Og plutselig så er det en som skåler og skriker. «Jeg er den modigste mannen i hele verden! Jeg skal ta hele Norge og drepe Håkon Jarl!» Så er det en annen som skriker, «Jeg er enda modigere, og jeg skal være med deg, og jeg skal holde ut enda lenger enn deg!» Så er det en tredje høvding som roper, «Jeg er den aller modigste, jeg skal selv drepe Jarlen!» Og sånn holder de på utover hele kvelden. Og til slutt har de lovet både det ene og det andre. Mange hadde hørt det. Og når de våkner opp dagen etterpå, så er det nok, kanskje noen av jomsvikingene som angrer litt, men et ord, i hvert fall et sånt ord som det de sa, at de lovet ditten og lovet datten, det var mye verdt i vikingtiden. Og hvis man ikke holdt det man lovet, så mistet man ære, og mistet ære, det kunne man ikke gjøre. Så de måtte rett og slett holde det de lovet. Og selv om de kanskje ikke hadde så fryktelig lyst, så bestemte de seg for at de skulle samle en hær og reise nordover til Norge for å ta Håkon Jarl. På veien oppover så måtte de jo seile da nordover langs hele Vestlandskysten. Og på Vestlandskysten da så plyndret de og røvet de og oppførte seg helt forferdelig grusomt. Akkurat sånn som Eirikssønnen hadde gjort. For eksempel i Trøndelag og på Østlandet. Og dette her fikk Håkon Jarl høre om oppe på Lade, oppe i Trøndelag. Han bestemte seg for at de måtte komme dem i forkjøpet, så han samlet en hær, og så dro han til en vik ganske langt nord på Vestlandet. Jomsvikingene hadde nå kommet seg helt opp til Møre og Romsdal, det er nesten rett før, rett før du kommer over i Trøndelag på Vestlandskysten. Og der hadde de samlet seg på en gård, og en stor gård, og begynt å røve og plyndre. Og de hadde begynt å dra med seg kvinner og barn og gamle etter håret og etter armene ned til stranda. Hva de skulle med dem der, var det ingen som sa noe om, men de dro i hvert fall mennesker og fe og dyr og alt mulig rart ned til stranda. Nede på stranden så sto det en gammel mann. Han står og kikker på vikingene og rister på hodet. Og så sier han, hva slags krigere er dere egentlig som driver kuer og kalver ned til stranda på den måten der? Når man kan ta bjørnen som ligger rett borti her, uten å vite noen ting? Hæ? Hva sier du, din gamle kall? Er det noen av vikingene som spør? Sier du at du vet noe om Håkon Jarl? Håkon Jarl, ja. Jo, han seilte inn i Gjørungsfjorden rett nord for her. I går bare. Han hadde to skip med seg. Ja, i hvert fall ikke mer enn tre. Jeg tror ikke han visste noen dere, sier den gamle mannen.
Og jomsvikingene, de slipper alt de har i hendene, kaster seg i båtene og seiler etter Håkon. Straks jomsvikingene seilte inn i fjorden, fikk de se Håkon Jarl. Han lå der og ventet på dem med hele flåten sin. De var ikke tre skip, det var over 180 vikingskip. Da skjønte jomsvikingene at de var blitt lurt av den gamle mannen. De hadde større og høyere skip enn Håkon Jarl, men Jarlen hadde jo mange, mange flere. Nå startet en hard og stygg strid. Mange menn falt på begge sider. Aller flest falt hos Jarlen. Jomsvikingene var fryktelige krigere. De skjøt så hardt at pilene skar tvers gjennom skjoldene til nordmennene. Håkon Jarl ble truffet så mange ganger av våpen at brynjen hans til slutt ble slitt i filler. Han kastet den av seg og kjempet likevel videre. Slaget begynte tidlig på morgenen, og både jarlsmennene og jomsvikingene slåss for harde livet. Mens kampen raste som aller hardest, kom det plutselig et voldsomt uvær også inne ved fjorden. Det høljet ned hagl, store som småstein. Så man knapt kunne se det nærmeste skipet. Akkurat da hogde noen av jomsvikingene av tauene som bandt skipene deres fast til jarlsmennens skip og rømte av gårde. Og nå var det nordmennene og Håkon Jarl som fikk overtaket. Da klatret de fra småskipene sine og over ombord i de store langskipene til jomsvikingene. En av jomshøvdingene skjønte at slaget var tapt. Han tok tak i to digre fulle kister av gull og hoppet i vannet og forsvant ned i dypet sammen med alt gullet. De aller fleste jomsvikingene ble drept eller hoppet på sjøen. Noen av dem overga seg og fikk nåde. De som klarte å komme seg vekk, blant annet Sigvald Jarl, altså jomsvikingenes høvding, de seilte straks hjem til Jomsborg. Da slaget var over, fikk Håkon Jarls menn tid til å gå over valplassen, altså der de hadde kjempet. De samlet sammen alle de falne. De bar på land alt gods og alt gull som jomsvikingene hadde røvet, og det var ikke lite. Dette byttet delte de, og etter dette styrte Håkon Jarl over Trøndelag og hele vestkysten på ordentlig. I Viken og i Oslo-området så var det danskekongen som hadde makten, men stort sett over hele Norge var det gode år og fred og velstand for alle bønder. Det var om Håkon Jarl, den mektige mannen på Lade. Og det neste dere skal høre om, det er Olav Tryggvason.